Bjørnstjerne Bjørnson mottok Nobelprisen i litteratur i 1903, Knut Hamsun i 1920, Sigrid Undset i 1928, og i dag, 5. oktober 2023, klokka 13, var det kun gjort at Jon Fosse fra Strandebarm er vinner av Nobelprisen i litteratur for 2023. Fosse, som er 64 år, feirer dette året 40 års forfatterskap, og nå har han altså fått mer å feire i år. Klokka er straks 13.00. Døra på Svenska Akademien i Stockholm skal snart åpnes. Hos samlaget som gir ut Jon Fosse sine bøker er det spent stemning. I flere år har forfatterens navn vært med i spekulasjonene. Kan det bli i år? Nobelpriset i litteratur år 2023 tildeles den norske forfatteren Jon Fosse för hans nyskapande dramatik och prosa som ger röst åt det otsägbara. Förlagsredaktören som också är Fosses biograf har väntat i flera år på denna dagen. Nej, det är ju helt det är nästan inte att tro alltså när att han har blivit tilldelt Nobelprisen. Det ja, nej jag själva på henne. Jag kunde inte blivit mer glad än jag är nu. Det är en otroligt stor dag för samlaget, för Jon självsagt först och främst för Jon Fosse. Og for nynorsken. Og for den smale, virkelig gode litteraturen. Det er en stor gave som skuespiller å få en sånn dramatiker som Jon Fosse. For han skriver musikk. Han skriver tekst som en spillemann spiller. Han er jo en spillemann. I tillegg så er det historier med så mange lag. Selv hadde hovedpersonen rømt til Frekkhaug i Nordhordland for å søke tilflukt fra all oppmerksomheten.